Og I det affæret at tåsa ut fra til 19. kapitlen og Johannes evangeliet. Vi kommet til 19. kapittel, og hesen kapitlen han hever 41 vers, og alle kapitlen om øyne hending, og det som kom 18 henne, som kan si at flere av kapitlen men hentan her handler alle tøyene om hese her hendingene, kunne vi si, og det hentan her, en mann som var føtter blindur, og som Jesus grødde, gav sjøvnen atter. Så vi får holdt vi hentan her kapitlen, og I det halde jeg for å tåse om råkner vi til første 23 versene, så vi tar kan ut tvøymon. Jeg tar ikke omlai heltene av kapitlen, eller tåse om heltene av kapitlen og I det. Som flere fra har nevnt før, så viser Johannes okkon, eller høves båskaperen til Johannes, vi har skrivet dette her evangeliet, var hesen av visa Jesus som god, som var kommet I holdet, god som Jacker nirre, som et menneske, og så løs feres han og gjør noen løyve, de 33 årene han levde her nirre. Og jeg kan minne etter det som vi kunne kalle for likla versene I kapittel 20 og I hessen her, I nasøynaste kapitlen, her stender enda den kapitlen vi hessen her årene, vers 30 og 31. Øysene mong undertekjen som ikke skrivet I hese bøk, gjør det Jesus, for eion lærersvøyna, søyna. Men hese skrivet, for at de skulle trykva av Jesus, at Jesus Kristus, soner Guds. Og fyrir tid vi at trykva skulle hava liv og I navnet hansara. Og så videre eisen til som eisen fyrir har nevnt, det her som evangeliet enda vi, at det stender at hvis alt skulle vi skriva som Jesus gjør det, så hei heimeren ikke rom og alle de bøker som hadde vi skriva, jeg kjente her. Vi øtlen føren, så sier jeg til Johannes, og ellers og Arne han skriver I dette her evangeliet, så hukser han etter av imiskar hendingar som fører fram, som han øyne selv var vittne til, og tok nærkere borser ord, kan vi si, for å vise, og enda mal var framvis etter å vise Jesus som den her omøtelige, underfotla frelseren, som var kommet her nyer av hjørene av genka, og som var god, og som var kommet vi øynen endamal, til å være ferdig ut av krossen, at gjøre båt for alle hemse synder, og med en jack her, så var det at disse hendringene fører fram, og øyne hendene som vi fører at ta så om og det. Og jeg halte at jeg skal lese de første 12 versene, så vi får en sammenheng i det her som hendte og I hessen her kapitlen. Det sendes håløys fra første verset. Ta han jo for langkor, sa han mann, og I var føtter blindur. Lærersvøyner hansara spurte han ta, Rabbi, hvor hos synda hesen eller foreldre hansara, så han skulle være føtter blindur? Jesus svarer, hverstje han eller foreldre hansara hava synda. Når dette var så, for jeg verskots skulle være åpenbæra av honom. Jeg må gjøre versk hansara som hever sendt med, så langt som det var notten kjemur, ta ønsken kan arbeide. Så langt som jeg I heimenon, I Elias heimsins. Ta han hette sagt, spurte han av hjørene, gjør det dodge av spurte noen, og smurte dodge av eio hansara. Og han sier vi han, færre sted, og vaskat her I Siloams hile. Siloam utlagt sendur. Han førte av sted, og vaska I seg og kom atter suttjande. Ta satt og grannene, og de som over hadde vært vån suttja han som bittara. Hette ikke han og sett og bittaie? Som satt og til han, men ånder satt og nøy han lykest honom. Sjálvor sier han, ta I. Ta satt og til vi han, hvordan var eietøyne leten opp? Han svarer, mæveren som kallast Jesus, gjør det dodge, og smurte til å eie møyne og sier vi med fær til Siloam og vaskat her. Ta I så før av sted og vasket mer, fikk I sjøvnene. Ta satt vi han, hver han? Han svarer,
det vet jeg ikke. Hatta var det første 12 versene, og for jeg lykker å minne kun etter at det som kapitlet framan undan enda vi, kapitel 8, så enda han vi tog at Jesus, han var inne i tempelen, og her taler han, og samt taler vi jødene, at han til hendelsene som stender i kapitlet om at han møtte disse kvinnerne som var tidsen i håret, og som han gav fire djøving, eller som han taler vi, og hun opplevde det her. Og til en lengre kapittel som vi sjåvande ikke atter skulle komme inn nå, men han enda vi hesen her, det sørste verset i 8. kapitlet, at ta tåk og tar opp støyner og kaste av han, og så stendte, men Jesus fjallte seg og fører ut ur tempelen. Og så han stendte bønt at han nå, ta han nu for langkor, så han mann og i vær føtter blindur. Vi vet jo til som jeg også nevner den før, at Johannes skriver det her, og det som ble skrivet i skriftene, så var det ikke bøtt opp i kapitler og vers, men til så gjørs 18 år, og det kom bønt 18 år, og aller helst kom hendan hendingen, og sin bønt 18 år, til at han får ut ur tempelen, og han får langkor som det stender her. Men det merker ikke, jeg fyrir til at han var vannvirtur, og han var atla for støynan, og han rymte ut ur tempelen, det merker ikke til at han helt opphært at virka, og at gjøre det som han var kjentur til. At gjøre godt, og genge og gjøre vel, som det stender i apostelsøvne. Nei, han var hesen som gjør det vel, og han så hese menneskene, og her så han en mann, og det er så underfullt å huske om, at således Jesus, han ser, han sa nejene, og til gjør han framvis i det, her som han han ser nye til øynekvann, hvers menneske, og han ser i hver støv der og han ønsker å hjelpe. Og således var det vi her som mannen, han så en mann som var føtter blindur, og vi så ikke det av seg frasøkene her, versene som jeg har lyst, at han var en bittare som grannene skjøtte. Og det var rettelig vanlig å sitte utenfor tempelet og bytta. Det så ikke var det sin ærestand, det sendte til dømes en hending i Apostlasøvne kapitel 3. Jeg skal ikke komme inn om henne, men her stender om en mann, Peter og Johannes, kom igjen til tempelet, og her satt en maver som var lemen fra Mørløyve, og han satt her vid dyr tempelsens og bytta i, og det var ekkert vanlig at mennesker satt vid tempelet og bytta, og hva gjør det så til årsøkjen var at kunne være ganske imiske årsøkjer, og en vet han at her kom nek folk, og eisen til at her kom mennesker som var gau mennesker, forstår jeg på tammaten at de får nyan til tempelet, at tjena gode, at tilbe han, og at offra, og ja, hadde pening vissar, og eisen hettar at de får at tilbe og offra, tog at de så se som syndare, og så de hese mennesker så du bytta over her, og ja, hadde omsorgen for mennesken, og det var sikkert her som det var bästa sida for å kunne være fåneka og være hjelpen på tannmaten. Vi leser 8 vers i Matteus 21:14, som vi kan lykke nevne. Her stender blind og lemen kommer til hans og i tempelen, og han grødde det. Så vi synes at det er nok sånn forbundet vi tempelet, her vi at være grødder ta Jesus jekker nere. Så kan vi si at da vi nå så leser hese hendingene, omfram til gledelige at Jesus gav hese mannen og hentan dagen sjånene som han ikke har haft alt sitt liv, så dette øysene en mynd, og det som Johannes nøyder henne til, en mynd av tog vereløyka, synden har gjort alt det ringa som i sin heime, hun har gjort blindløyka, sorg, strøy og deia, alt kom inn vid syndene. Men her kom øysene den andalige blindløyken som mennesker i, til myskre som vi ødel i, vi til at vi har synda i med det gode.
Og eisne det som Jesus visste jo, og i sista kapitlen som vi løser, nemlig heter at han sier her at eller han kallar seg ljós heimsins. Til likamligur blindløyken som avmynda så vel ut i antallige myskre og hjelparløse som i Jesu heime. Og her stendte så Jesus, og han talar, heter som han sier i 8. kapitlet, ljós heimsins, tann vi fylgje mer skal ikkje genge i myskre, men heva ljós livsins. Det 12. verset i 8. kapitlet. Og så aktor her, som vi løser, som for å komme til, om litt løt og aktor, han sier her, øysene og i hese hentingene, vers 5, ljós heimsins. Men hese maveren, han var en neiers blindur maver, som ikke sa Jesus. Han var blindur, han visste ikke om Jesus, men det var Jesus som sa han. Og hese maveren en mynd av en sintara, fortaptur, deier og i sintonsøynon, lika som vi dei og i sinton okkara, vi kjenner ikke sannleikan, vi suttje ikke Kristus, vi suttje ongan god, men god sa okkon, og han ser okkon, han let Jesus komme her nyer av hjørna, for at vi kunne få muligheten til at ei og andali og ei okkara kunne være oppleten. Og til det som hendan søvran en mynd av, som øysen var sjølvande var en sånn søva, vi en manne som opplevde det her, hetta stora at kunne få løyve til å få sine likamlige ei og aktor som han ikke har haft alt løyve. Og hetta en mynd av tog oppe barn og nøye som Jesus kommer vid, og en underfull mynd. Så leser vi i ørenverset her, lærersvøyner hansra spurte han ta, Rabbi, hver vi synta hesen etla foreldre hansra, så han skulle være føtter blindur? Ja, vi kan si at det var en løgn spurning å spørre om hesen her mæveren hei synta. Selv om han kunne... og at det var årsaken til at han var blitt blindur, til at han synta. Det er det å spørre om. Selv om det kunne han ikke ha synta, han var jo, han ble blindur, han var føtter blindur, så det var øyla løy å spørre. Men så spørre jeg til øyne det her, det fra eldre hans som har synta, det tog han blindur, og det var en ekkert vanlig hoksan ta døven, at det nekka slukt var kommet i et menneske, så var det tog at det var sint tja tog personen etla tja foreldren hansara. Men Jesus, han sverar såleis ut i 3 versen, kvarskje han etla foreldren hansara heva sinta. Nei, hetta var så fyrir av versgods skulle være åpenbæra av honom. Sver Jesus grøyt her, og i 3 versen her, kvarskje han etla foreldren hansara heva sinta. Og mennesken sjølvandet han, at årsaken til at han født blindur, ikke tog han eller at de har synta. Bibelen viser grøyt at en bøgnløs årsak til at mennesker sjuk ikke nøyt han at de har synta. Men hun viser okkur samstundes, Bibelen, at vi kunne gjeras sjuk, tog vi synta. Gjer onkra syntiga gjerer som har til fylkjo at vi gjerast sjuk. Og nu sier Jesus hetta som kan tidsjas og kunne syndur gato først da han sier, nei, hetta var så fyrir at versgods skulle være åpenbæra av honom. Vi sykja ut fra skriftene, skal ikke komme snakk inn på det, men vi sykja at Gud kan lete imes henta og i løyve noen tja menneskjon, fyrir at han, som han sier her, versgods skulle være åpenbæra av taimon. Det kan være ringt tjokkna skilja, men det som sannrøynt, som Paulus sier til i Rombraunen, kapittel 5, vers 12, jeg lukker lese til verset, at som til synden kom inn i heimen, vi øyne menneska, og deien vi syndene, og deien således trångte i tjokkenen til alle mennesker, til alle synda. Og her stendte så hese mæveren henta deien, og Johannes sier fra hese hentingene, som et døme om hjelparløse, synd, blindløyka, nei og eisne tørv menneskjans.
Og samstundes viser Johannes okkon og mannen, Jesus, som hentan dagen gjer eit underversk og viser at han god og at det best han som kan løysa menneske ur til blindløyka, nei, og eisne ur til sint som de ui. Vi hava her et døme nøye Guds som kommer til menneske og sier, jeg kan og jeg vil løysa tøyn andalige blindløyka. Og ta viser han, ta han heldur fram, og i vers 4 sier det her, jeg må gjøre verskansere som er kjent med, som så langt som det Nåtten kommer, ta i ånden kan arbeide. Efter her sier vi Jesus som til fullkomna fyredømme og øtlen øtjen, og han visste godt sjølver at han hei stått tog etter, bare snakker helt få måneder etter dette, så døde Jesus, og han får heim etter til feiersjøen i himmelen. Og han var kommet til gjerrer vi hesen øyne endamålet. Han var kommet å gjøre et versk. Og vi skilja, og vi sutja, at han misnutte ikke søgna tøy, men nutte han i samsvær vid det som feir hansara og i himmelen vusti honom av. Og såleis det tja øynen og kvarjon menneska. Jesus visste han hei en avsetta tøy, og han yngste at arbeida med en dæver som han sier, da nokten kjemur, da ånden kan arbeida, ta mener han vi, at øynda liv okra liot, og vi færre hiane, og så får vi ikke gjørs mer. Og for okkon som og tryggvande, og som tryggva av Jesus, som okra personlige frelsere, hetta øysne ein alvar som tala. Vi hava best ein avsetta tøy, og vi kunne spyrja kvann annan, hvordan nøyda vi tøy som Jesus hever givet okkon, eller som okkon given, og som avsett. Bibelen viser så grøyt at det okkara og talter, og det en avvist tøy vi får her nere i hjørne. Hvordan nøyda vi hesa tøy? Det en spurningur som vi alt åtto sett okkon. Så Jesus sier øysene, vers 5, han sier såleis, så langt som i heimenon i Elias heimsins. Og jeg nevnte her i Johanne, at øysene i hesen kapitlen nevner han hettar at han Elias heimsins, og aktor hettar ikke minst en tverfer og i hesen stotta versen sier han hetta sama goddomlige som god i himmelen og som avskaptor, han alt vere, han øyder fra evnen til evner han aldrin og tatøy, eller framtøy, han bæg og tatøy, framtøy og nøtøy, og på i sen. Og den som sier her i hesen versen, vers 5, så langt som og i heimenon i Elias heimsins, og kanskje kan hatt det her nærmast miskjeljast, han så ikke Elias heimsins framvegis, og i det, jo sannelig han til. Som man viser av her, at som menneske, og var kommet ned av himmelen, var han av en hatt særstakken hatt til ljøs, som de kunne trykke av just ha, etla leta være. Jo, han framvegis ljøs heimsins, som øynekvør kan komme til og få til evige ljøse som frelsan, og en øynefor ferdig minna, og dette underfulle verset som langt har nevnt øynefor, og i kapittel 8, vers 12, ljøs heimsins. Tann og fylgje mer skal ikke genge myskre, men hava ljøs lusjens. Hette her bådskaperen til okkara og i det. Men hes i årene som stande her og i hese versen, så langt som det alvarsom. Det akkurat det samme som han har sagt i versen framan undan, jeg vil ha en avsetta tog. Så langt, og vi kunne nøyde det og gjennom vi mestring til okra ekna liv. Øysene for okra liv det så langt som, og så det livet.
Så leser vi, jeg skal lese vers 6 og 7 i sammenhengen. Her stender såleis. Ta han hette hei sagt, sputte han av hjørene, gjør det dodge av sputten noen, og smurte dodge av eio hansara. Og han sier vi igjen, fer av sted og vaska til i Siloams hile, Siloam utlagt sentur. Han førte av sted og vaska i seg og kom atter suttjande. Ja, det her kunde vi ta seg nek om, altså hva det Jesus gjør her? Hvor gjør han det på hendamaten? Kanskje onker spyr. Hva meningen vi at gjøre det som Jesus gjør det hendamaten? Han spytte av hjørene, han gjør dodge av spytten noen, og så smurte han dodge av eie hans her, som sender ut i 4 versen ned til 7 versen. Og det har vi nekvar gitingar og nekvar forklaringar på, nekvar, kan man säga, vereløyga fjærar fragrøyngar om hva det Jesus gjør her, hvor gjør han det på hendamaten, han måtte det være øyla godt for eiene å få sårsle av dodge og på eiene, og måtte det være sånn gruande effekt og tøy og så framvegis. Jeg sier bare til at jeg vet ikke hva Jesus gjør det som han gjør det henta dagen. Og for meg dette en tal, vi kunne også si at det som Johannes ønsker å vise oss, og det som Jesus ønsker å vise oss, og i at gjøre slik at gjøre, vi så ikke at også stedene i evangelien, han gjør det nekta samme. Vi kjenner det også fra Gamla testamentet, vi kan kjenne vel søvnene om Naaman, skal ikke komme så øyne inne på henne, men vi kjenner om en mann som vi leser om i Gamla testamentet, som Naaman, som var spedalskur, og han fikk vite at det var en profeter som han kunne fære til, og søvnene lang, han førte denne profeten, og hessen profeteren sier vi han, fær og beia til skjefer og Jordan, så skal det bli friskor. Og han ville ikke fære, så han helt av å være pura, bortsett vi å gjøre noe lukkende, men det var den øyneste veveren som var. Og tar vi så komme til dette, som vi øyne sørger som en mynd av menneskene som vi langt har vært inne på, til antallige blindløygene, så kunne vi øyne spørre, hva gjør det god til, og på den måten som han gjør det på? Og vi at leta sånsyn kom her nyer at han hatt som han kom, at han skulle bli føtter av en ungar jento i Israel og vekse opp og ble vannvirder, og så enten skulle fære ut og hente henne i krossen og dodge her, og at han hatt, vi trykk for at her, og det blåe som rann her ute av krossen, så skulle vi få okkara antallig og eio leten opp, og slippe av vi okkara antallige blindløyga å komme suttja Jesus som okkara frelsere. Hvor gjør det Jesus, hvor gjør det god hettar? Og det nemlig det som vi har sett spurnar til som vi mångon, og vi suttja til eisene ut fra Nya testamentet, til dømes Paulus skriver om det her, og han kallar det for en dorskaper evangelium heter her, at Jesus gjør det og han hentet han hatt, og at om vi ikke trykker og hentet han her dorskapen som det vil kalla, så kommer vi ikke kjenne han. Men så gjør det Jesus da, og vi trykker av han, at han gjør det at han hatt, kommer vi til at suttja andalige. Det samme som øyder at bliva frelstor, at bliva godsbaden, og komme kjenne ham som sin personlige frelsere. Og her stendte så hesen mæveren. Han kunne øysene haft sagt vi Jesus når jeg var skvært. Hadde her ljøver for underligt. Hadde her kan ikke passe. Til Jesus sier vi igjen, fær av sted og vaskat her i Siloams hile. Siloam utlagt sentur. Så kunne han haft motmalt heson, men det gjør det han ikke. Vi kunne kanskje også spørre, hvor ville Jesus heve han å gjøre dette? Og hvor ville han heve han å fær av sted til
på ett annat sted. Hur gör det han inte på här? Och hur blir han för av sted? Och jag tycker vi att vi ur hesen kunna och sen sucha till att han yngste att sucha om hesen mävren vär lujen. Han vill sucha lutne från hesen mannen till att göra det som han ville ha han att göra. Och det gör det han, och det var hans bjerging, hentan dagen, vid att han fick eiosyne attor. Jeg kan lukka nevna her om det som stender i kjenta verset, om at hesen her, om hentan Siloams hil, og at han utlagt sentor. Det var såleis at en 600 år fram og undan, var det en konkor i Israel som Esekias, og han gjør det var en kjelta utanfor murarna i Jerusalem som Gihon, og en av sig orsök så gjorde han en tunnel faktiskt och in i Jerusalem och lät vattnet från hese kjelto komma in i han gjorde en vattenlöjning kunde vi säga in i Jerusalem och till läsa om gamla testamentet och sen från sövne och det var det som var i sin her, og tog blev hesten her hileren, Siloams hiler, hver vattnet kom ui, fra kjeltene Gihon, og jøgnes av tunnelene, og inn i hentan hilen, som ble kallet Siloams hiler, så merker at han var sentor. Og vi kjenner vel hesa malberingsene, et eller heter uttrykket, sentor, til at Jesus sier aktor og aktor som vi langt har sett, og også langt framme i Johannes evangelien, at han var sentor fra gode. Og han kanskje, jeg tykker også at vi kunne tenke til på hentamaten, at her kom her vattnet fra kjeltene og inn her som han var, og det var sendt inn i byen her. Og det var en anmenning om dette, at Jesus kom som til livande vattnet av himmelen her nyer, og vær sentor her nyer av gode. Og så løs videre av øysene at Jesus til dømes i kapittel 6, og i hesten her evangelien, at han tåser om at det livande vattnet og øysene i kapittel 4, som vi annars ikke skulle komme inn på i det. Men jeg skal ikke gjøre mer på sjur her som versen, annet enn til at det som vi så leser til at det stender helt stort her. Han får til av sted, og vaska i seg, og kom atter suttjande. Og ekkelig stort, men det her man har vært en øyelig spennende løte til hese mannen. Det har vært stort litt. Det han får av sted, og han får her, og kanskje har han vært i vandet, kanskje har han tankt, hva det for noe, men let meg røyne det her. Han var i sinne nei, og han rønte, og han sannade at dette her var sannløgjen. Og han kom atter suttjande. Såleis vil det også være til øynene og kvarjon, som vil komme til Jesus, og lust etter tog som han hever å si vi okken, han kommet til okkara, og i sånn året, og han sier hva vi skulle gjøre, for å kunne få okkara antallige blindløyker bostor, for å få opplært i okkara antallige eier, til i einfalde hjertans okkara trykva av til blåe som rann ut i krossen for månken og arrangøyene, og gjør vi til og gjør okken til herren, og hon og lojen, så får vi et øyne å oppleve etter. Så skulle vi føre vågjere, og vi leser, jeg skal lese 2 vers, vers 8 og 9. Sen så løys. Ta satt og grannene, og de som avur hadde vært vån av suttje han som byttere. Hette ikke han og satt og byttere, som han satt og til han. Men andre satt og nøy, han løy ikke sånn. Sjølver sier han, det Det ser ut til at det så stender i vers 6 at han kom atter suttjande, så leser vi beina veien i vers 8 om grannarna. Det ser ut som at han beina veien i ferden hjem til hus,
att fortälja sin husfolk, och själv om det inte ständer här, tycker vi att detta kunde bänta att det, at han får heim, og nu kommer det som er en gengande, og han gonger alls ikke så som han pleier. Han finner seg inn i eier, og grannene skjuttet her, og det vil ikke trykke, og det som er en har født blindur lykka fra sin føying, og han vil aller helst ikke en av sin hatt, og han vil være så løy som en blindur nå en av er. Og nu kommer han atter, og han er strålande, han er glæver, og kanskje vi hånd noen upp høtt, eller hva vi kunne hukse oss til. Og til spør jeg, det ikke han som sett og bytta i? Måneden var så skjønnliggjør. Og la meg nevne hettar at anvendt bruker hettar og på hettar vi frelsene. At ta og i vid som mennesker og som kommer at kjenne Jesus som akkurat frelsere, ta i måneden opp at det større enn det var tja heson mann henda dagen. Og det er ofte øysene å kunne sast av mennesken at de kjenner Herren. Og selv om man sutja vid ikke de andal i egene som vi pleier til oss om, som er inne i hjertet okkara. Og vi sutja ikke at hjertet er brøyt fra at være mist til å være løst, men det er ofte at kunne sast og ta imot gjeron og handlingen som vi som tryggvande gjera. Og lät meg lese vers 12. Ta søtte deg vi han, hvordan var det ei og tøyne lett den opp? Han svarer, meveren som kallas Jesus, gjør det dodge, smurte til av ei og møyne, og sier vi med, fær til Siloam og vaskat her. Ta jeg så før av sted, og vasket jeg mer, fikk jeg sjøvnene. Ta søtte vi han, hver er han? Han svarer, ta var det ikke. Og utfra hesen så gjør vi til at hesen meveren, han på en av veien fikk et høve til at vittne om det som han har opplevd. Tøy at følgende spør igjen, hvordan var det ei og tøyne lette han opp? Vi kunne umynta kon, han kunne komme i Ødlomøljen, sværen kanskje for at slippe fra, at grøye fra hesen her, underliga som han är utför kanske vi kunde säga, men han säger akkurat som det är. Han säger just det som han har upplevt. Och så läser det också några spårningar och det tar vi en ekchakask också om Jesus och det som han gjorde och så framvägs. Och man kan halda är att vi kanske inte är lika bönlös som hesen meveren var och säga just som og det var ikke det hadde ikke hodet å trykke på han allikevel, men han sier dette her, jeg held det er så stort litt å lese, eller hvordan man skal si, en einfaldur vittnesborer, han sier dette her, åttan at legger noe oi om det gjør sin løye, at sier det her, at han smurte dodge på ene kjommer, og så ber han meg ferdig her til Siloam og vaska mer. Han sier det som det vær. Men så er det til spyrjan her, hver er han? Og han svarer, ta var det ikke. Så lite visste han om Jesus. Det er sikkert at man prøver å være den store godfrøyngren, eller det er vi alls ikke, for det om vi kommer å kjenne Jesus som akkurat personlige frelsere. Det er så øyelig einfalt. Det er gode løyen, og takk imot til einfalt av bådskapen fra Jesus. Det gjør det han øsene, og han visste ikke engang hver Jesus var. Og selv om det var noe ikke øyelig underligt, han er vært blindur, han får blindur av sted, og han visste ikke om Jesus, og så til han var hei finnes i eier, så før han alle helst på en av veien hjem til sin kjøls. Eller, ja, hjem her som han bor, og grannene spurte han etter. Men så leser vi i vers 13 og 14, her her. Ta føret hei til farsererne vi honom som blindur hei vere. Men det var sabbat og han dagen Jesus gjør det dodge og lett opp ei og hansara. Vi kunne kanskje spyrja, hvor føret hei vi honom til farsererne? Og til nekv oppskott om det, til imiska møyninger kanskje om hvor at han hvor at jeg gjør det til. Anker har sagt at
at de skilt og alls ikke hva det var som hendt her, og tog vil de fære til farserene som åtte vite alt, og som kjente skriftene og alt det her, og tar for å spørre hva tar helt om det her. Og andre har sagt det at de får vi og noen for å vise farserene hvordan skøyver tar hadde vært og avreka Jesus og at støyne han og alt mulig, eller vilja støyne han, og avreka han som Messias, og vil då lyckas bruka han som prekkommet her, at det som Jesus har gjort ved han. Og onker 3 sider på andre måten at de vil då slætra om at Jesus har gjort hetta sabbat. Hvis det for sent ikke visste det framan undan. Frågrangen det kan være således ganske lykka mykje, men Johannes, han grøyer fra at det var sabbat, og tog var det øysene her at det var i egen av farsieren nekka rævligt som Jesus har gjørst, og det var øysene et høve til tøymon at leipa møyre åan, men til Jesus ansjoi, han gikk og han gjør det som han yngste, og han visste dem øysen i ætter, at det som de hadde gjort, vi da var inne på det før, det som de, eller farsierne, og da skriftlærde hadde gjort ved sabbaten, var lengt utom det som annars stod skriva om sabbaten. Kan ikke komme så inn på det etter det, men så løs var det, og Jesus gjør det heter sabbat. Og så stendte det i vers 15 her at farsierne spurte han, altså den her som var blivet grøtter, da spurte han nå av samme hatt hvordan han har finnet sjønene. Og hva gjør han? Han sverre i tøymon, han leie dødja eiemøyne, jeg vasket mer, og nå så ikke. Atter fikk han et høve til at vittne, og han gjør det da, og han fortalte dem just hva det var som hei hentet honom, han tog høve og vittna i, kan vi si, 4 tøymon. Og så leser vi til vers 16, ta sett og nekre av farsieren. Hesen mevor ikke fra gode, så gjerne han helter ikke sabbaten. Sett og, hvordan kan mevor som sintar gjøre slukteten, tar kom og ta ikke asamt. Vi sier ikke her at det var osemja om Jesus. Det var osemja om hver han var, hver han kom fra. Det var osemja om hver han Messias, eller hver han ikke Messias. Det var osemja om han heimsens frelsare, eller han ikke. Og så framver, såleis øysene det. Spurningren i hver en parste vi i. Spurningren i hver en parste to i. Vil du teka hentan bådskapen for det som han Og det skjøtt, og hvordan kan mevor som syndar gjøre slukteten? Ja, hvordan kan han det? Og spurningren som sagt, for okkon, hva gjør vi hentan bådskapen? Vi må teka støv. Hva sier han? Så setter opp at vi en blinda. Hva sier du om han? Vi til at han vil lete opp eget tøyne? Øyne fra træt, spør jeg, og så sverer han sverer han profetor. Og vi så ikke til at tar lykke som nødt å hente han her mannen ut og i at jeg kunne støve 4 etter å møte Jesus. Og dette som sagt mindre økken om tøyene som vi lever i. Det har vært mer og mer bruk for Jesus, at vi tårer at jeg kunne støve 4 frelseren. Hesten her med øvren har ikke så nekvann kunnskap om det religiøse eller atroen av Alia. Ikke nekv om god, og han var jo alt for blindur, og visste ikke nekv. Så at han sverre så vel som han nå ena fra dotte, og sier akkurat som var. Og vi sier til at det høyest at han har opplevd noe umettelig underfullt ved Jesus, så har han ikke finnet ta løtene fæten av at Jesus var god, men han skilte så mye at det som var hendt ved honom til å være et
underversk. Og tog det at han sier det her, at hese mævren, han profetor. Det vil si at han nekka særligt. Han en mæver som kommet ur himmelen, fra gode. Men som sagt, at fætan om han var sjálfur god, det han ikke finnes, men til at han har opplevd det her vi honom, det var honom nå mykje og i løtum. Så leser vi i vers 18 og 19. Nå tror jødene ikke han at han har vært blindur, og hei finnes sjånene, før han tar finnes sendt på etter foreldrene hans, som sjånene hei finnes. Tar spurte så teg, dette sånne tykkere, som de sier føtter blindur, hvordan ber det ta til at han ser nå? Ja, vi kunne kanskje si at hvordan ber det til at disse jødene så herrer, hvordan ber det til at de så torrnæmer, hvor vil jeg da ikke suttje at det virkelig såleis at Jesus han som han sier seg være? Hvor vil jeg da ikke suttje? Og grunden til det tog at tar vilto. At tar vilto ikke. Tar vilto ikke være tog båskapet luttner som Jesus var kommet vi. Tar vilto ikke trykva, høyast. Det var tog man helt grøyt at her var hent og et ontor. Og jeg halde at vi kunne si at det så løs, at det sier okkon så mykje som at de som ikke vilja trykva, de kommer heller ikke til at suttja. Og til lykka mykje gosse vel det har vært prekva fyrdøymon, eller gosse nekv de leser skriften, eller hvert henter, gosse nekv underversk de suttja, så det mennesker i det, øysene i det, som ikke vilja trykva av Jesus. Vi kjenner kanskje vel søvna, jeg har kanskje nevnt den før, her søvna, som vi leser om i Lukas evangelium kapitel 16, som Jesus forteller dere om, sier dere fra, om Rygaman og Lazarus, som bærer døyo, annar kom i fenk Abrahams, og han kom i deia røyge, og til han lagt egen opp i deia røyge, da ser han Lazarus og fenk Abrahams, som var i himmelen, og vi sier at han blir tåsa vid Abraham, og han ber han senda Lazarus efter i huset til sina 5 bøtjer, og forteller dem om at det rævlige stedet som han var kommet i, men Abraham sier, tar heva skriftene, tar heva Moses og profetene. Ja, men det er bedre hvis jeg anker reiser opp fra noen deg, og ta det Abraham sier det her, at tillykker mye, altså, om så anker reiser opp fra noen deg, så vil jeg da ikke tryggva allikevel. Det en spørning om trygg, og vil jeg tryggva, eller vil jeg ikke tryggva. Så det det øysene og idé. Så skal jeg lese vers 20, og ja, jeg hadde lese fra vers 20 til 23, disse sørste versene som skal lese det. Og her stender så løs. Foreldre hans er svære av tøymon, vid vita at dette sånner okkara, og at han føtter blindur. Men Gustav Gusse te hever ikke til at han ser nå vita vid ikke. Og jeg heldur hver ui hever lært i opp eio hansara. Spyrir han nå gammal, han må sjálfur sværa fyrir seg. Hetta søttu foreldre hansara, tog de økta hos jødanar, tog jødanar var langt kommet ansamt at øyne hver og gjøtta i han som Kristus, altså Jesus som Kristus, skulle være kortur ur synagogene. Tog søttu foreldre hansara, han nå gammal, spyrir han sjálvan. Foreldrene, de kunne ikke anna enn være ærlig og sige til at dette soner okkara, og at han vært blindur. Men de skilte heller ikke hvordan det var hent, som det stender her, at han finner ikke eie sånn opplevden, men gengje ut fra at de var omøteleggelige iver, sånn tørre var ferdig suttje atter. Men det som de så sier, til at jeg spyrir han nå gammal, han må sjålur svære for seg, og så får vi dette vite, at de øtta oss for at bli
kort ur synagogene, og det ville det ikke. De ville halte på at de fast det gamla sjolv, og de øtta av oss jødene. Og jeg tror vi øyne at det en foran, til mange mennesker i det, at taken den einfalda bådskapen, som en dårskaper for heimen som vi leser, at Jesus døye ut i Golgata krosset, og at i kjøkken til så kunne vi få et evigt liv, stein for å genka møter evig deia, evig myskre, og halda fram av være andalige blind, så kunne vi få akkurat eier opplevd at det er mange mennesker øysene som har en mannaøyta. De vil ikke tryggvis ned til taljovar og godt, eller og lengt ute. Det må også mer til, jeg må gjøre dere sjølver, og så framveis. Eller at de øktast fire mennesker i hele tiden. Og til det som stender her, at og til viser øysene til hætre som var med Jesus, hvordan herrer jøderne var, til var kommet avsamt om at han som fer at trykk var han personen, han var kordur ur synagogene. Og vi vet øysen til, og det vi har det øyla godt i førjon på nekva matar, og gjøre som vi vilja, men nekva stedene her var det ometallige ringt, mennesker som vilja gjøtta Jesus som Kristus, som det stender her. Det er ikke bare være kort ur synagogo, men det var øyne kort i fangsel, og mange øyne i det, og så som det var gjøkken alle samkomsøvene, alle kyrkjesøvene, at mennesker som har tro av Jesus, de har opplevd rævlige ting. Det skal jeg ikke ta så mye om, men det som så stender ut i sørste versen som jeg har lyst i det, er det her, tog søtt og foreldre hans, han nå gammal, spyrje han sjølvan. Det er en god setninger, og det er pura sannhet. Det er helt sagt at såleis det, at ein og hver må ta avbyrd for sin egna liv. Og det er nytter ikke om hva foreldrene halta. Jeg må sjølver gjøtta Jesus som Kristus. Tog verda rundt å være øysen rett som de søtt, men det hei han jo langt og gjørst. Han hei gjøtta Jesus som Kristus sjølver. Og det er det som øyne hver menneske må gjøre. Og til ljøse som han hei sett, hesten her mæveren, så har han sagt det som han hei oppleva. Og det ser man øyne hver menneske er gjøre, som vil fylke Jesus, at trygge av han, og gjøtta han som han som han er, frelsare i heimsens, og min personlige frelsare. Så vi takker resten av kapitlen i neste parten, neste viko. Gå feir, vi takker deg for så løto, takk for åretøyt, takk for Jesus som jekker nere, takk for at han jekk og gjør det vel, og han grøtte mennesker feir, og vi takkar dere øysen for at hesen personeren her som vi tar lyse om, som vi tar øysen for å suttja til neste parten om han. Vi enda av kapitlen at han gjørte i det som en frelsere av øysene, og det var det beste av øtlån. Da takk og prøys av det fire, og lett jo åkne tøyner henter framvis i Jesu navn. Amen. I det skal jeg synge en sang som begynner såleis. Jeg suttje streimen rønsjande, tøyt dyra bæra blå, ur tøyne sujo rennande, og en frelso kjelta gå. Henta sangen skal jeg synge. Suttje streimen rønsande, tøyt dyra bæra blå, ur tøyne sujo rennande, ein frels og kjelta gå. Og
kjelda gå suttje te, fra synd, fra skuld, tu rønsar me, ter Herre lovsang bere, tu dyra blå, ter rønsar me. Upprøstor stande ui tui, te talar muina se. Oi nutjur røynur skapningur, som vær oi synda brek. Te førte me ui himmelsljós, ui hese myrsko ver, døm og deia lyttor opp, langt og her. Og kjelda gå suttje te, fra synd, fra skuld, tu rønsar me, ter Herre lovsang bere, tu dyra blå, ter rønsar me. Og dyra blå, ter himmel og gjøre kjenna til. Og suttja Jesus best, krossfestan fire med. Og kjelda gå, suttje te, fra synd, fra skuld, tu rønsar me, ter Herre lovsang bere, tu dyra blå, ter rønsar me.